You can open up your eyes and you'll discover that there is another world. Og med det ønsker jeg velkommen til Kanskje Gjennomfører, episode 9. 9 er det nå. Stemmer, da er episode 9. Ok, her er da saken. Må bare være ærlig med en gang. Ok, så her er saken. Jeg må rett og slett være, jeg må være ærlig, fordi det er det jeg pleier å være. Jeg leita opp, jeg, hva som var greia, fordi den porten der, den lot seg ikke åpne. Så sto det sånn 15-tall på den, så da indikerer det sikkert at jeg må ha 16 sånne, nei, unnskyld. Ja, Mathis, når det står 15, så betyr det at du skal ha 16. Idiot. Og det gikk jeg da utifra betydde at da må jeg ha 15 sånne scrolls, au. Da må jeg sikkert ha 15 sånne scrolls for å få lov til å komme inn den døra. Så da gikk jeg en liten tur på YouTube, og så fant jeg jo det at det stemmer veldig bra. Man må ha 15 sånne scroller for å komme seg videre i spillet. Så det jeg først må finne ut av, det er hvor mange jeg mangler. Ok, så den i bakgrunnen her, den viser da hvor mange jeg har. Da har vi, jeg vil gjerne få telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fy faen, jeg mangler jo så mange, vet du. Mangler faktisk 7 stykk. Det er ganske mye, det. Ok, da tar vi en liten spoling. Dere skal ikke se at jeg samler sammen 8 forbanna scroller. Det skal dere slippe å se. Så det vi gjør nå er at jeg spoler herfra ut. Så prates vi om... Ja, Gud vet hvor lang tid det kommer til å ta. Men vi prates når vi prates. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. When you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know. You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see. You'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe. You don't know, you don't know you're beautiful. Oh, you don't know you're beautiful. Oh. That's what makes you beautiful. Ja. Da tror jeg det skal gå. Jeg tror jeg har fått 7 nå, hvis jeg har telt riktig. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja da. Alright, back in business. Skal vi se, hvor lenge jeg sitter her nå? Sitter her i 40 minutter faktisk. 40 minutter. Åh, takk til YouTube-bruker Biohazard063. LP. Takk skal du få meg av. Uten deg hadde jeg ikke klart å finne de greiene her. 36. Nei, det kan du drite i. Det kan du drite i, Mads. Skal skje noe? Hei. Er det mamma og en papa? Skjør nå. Ok. Det er et ondt tårne. Det er et ondt tårne. Oi, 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 oi. Men vent litt nå, jeg kan drepe deg nå, jeg. Oi, oi, oi. Hæ? Åja. Nei, men... Hvis jeg farger den, og så... Hvis jeg farger den rød, da, og så hopper over den mens jeg er rød, så burde det jo gå bra, skal det ikke det? Død! Død! Ok, så... Sånn, da. Kjette. They see me rolling. They're hating. It's like a wicked neck bind. Oh, der står han, vet du. Eller statuen han står der, i hvert fall.
The Evil King. Se her, ja. Oi, shit. Nå blir det slaughterfest. Alright. Pent. Jævlig pent. Oi. Ha det vekk. Men... faen som folk skulle bry seg nå, da. Wow. Dette er pent, ass. Sjekk det maleriet. Oh, hva var det der? Kult. Den øverste der var kul. Ok. Nå har jeg en liten følelse av at det blir siste boss her, ass. Nå, det bygger opp skikkelig. Skikkelig, ja. Dæven, der er den jo. Død. Oi. Ja, det funket imot sin hensikt. All right. Oi. Ok. Skal du høre? Oi! Er det faren min? Er det seriøst, pappa? Dude! Det er jo dritmørkt! Men det er jævlig kult, da. Det er jo... Hva mer her, da? Det er meg! Åh... Så trist. Det er jo ikke noe hyggelig. Så alle som ikke var tro mot kongen da ble drept da. It's like real life and stuff. Oi. Oi. Jeg synes jeg hører en av de svarte pera. Jeg hører dem oppi her. Det er sikkert her. Der er de, vet. Oi, oi! Dun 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 dun. Faren min skal jo ha da, at det var jo ikke lett å komme seg. Det er nissen jo. Han hjelper meg jo hele tiden. Han er jo ikke bad i det hele tatt. Han er jo good guy. Herregud, jeg visste det. Nissen er ikke slem. Good guy Santa, ass. Der er vi nissen. Og der har vi Satan. Wow. Huh. Ok, skal jeg... Nei! Nei! Nei, hallo! Det der er jo ikke kult. Dude. Game designers, get with it. Nei, det var kjipt. Den der var seriøst kjipt. Du gjør ikke det mot folk. Men ok da, da går vi til høyre da, i stedet for. Nå lukter det siste boss, altså. Det var de tre brødrene ond. Ond, ondre, og skjev ondest. Oi, nå er klokka 12. Dette her er så siste bossrom, så jeg nesten ikke tror det. Neste episode av Kanskje jeg gjennomfører. Ah, ah.